Hallo alle sammen, Trine, og hjertelig velkommen tilbake til en helt ny video. I dag så er det 17. juli. Jeg har tenkt å bare vlogge litt dagen min, ha en liten day in my life. Nå skal jeg på trening, og etter det skal jeg til Kikka og Julie og levere en bursdagsgave til dem. Så jeg tenkte å ta dere med på det. Det er fra Junkyard, så dere får se. Dette blir jo annonset, fordi de får Junkyard klær og Arglow. I går så fikk faktisk jeg, Kikka og Stina Vik vite at vi har fått tilbud om en leilighet i Oslo, som vi takket ja til, så vi har en fått oss leilighet. Jeg flytter sånn 12-13. august, og jeg gleder meg helt sykt. Vi har nettopp fått oss leilighet, det er på Grünerløkka. Jeg er bare så sykt fornøyd, jeg gleder meg veldig masse til å flytte inn med dem. Jeg er bare litt i ekstase. Så nå skal vi på trening, skal ha arm day. Jeg ble sulten, jeg må ha mat først. Au! Da var vi endelig klart å kunne dra på trening. I dag så er det sinnssykt varmt, så jeg tenker å bare få gjort inn i treninga med en gang på start av dagen, så at jeg kan fare og bad med venner og sånt. Ja, nå skal jeg egentlig bare på trening, og så må jeg huske å si opp medlemskapet mitt, siden jeg flytter snart. Så, når jeg ankommer med impuls, det er veldig varmt her, så derfor er jeg litt sånn shiny. Jeg skal ha armøkt, som sagt. Jeg skal prøve å få filmet litt. Det er ikke så veldig mange her på treningsstudio, så jeg skal prøve å få filmet litt. Det er ikke betjent, så jeg får ikke sagt ifra at jeg må si opp. Men ja, de er i morgen, så da får jeg komme hjem da og si ifra. Funny how the story goes, little hope but bigger dreams. They try to bring a sucker down, singing louder than the crowd. Veldig sliten, veldig ferdig med å trene, skal du si. Nå må planen å bare kjappe seg og kjøre hjem, hente pakken til Kikka og Stina, og så skal jeg innom dem og levere den. Og så skal jeg ut med bestemor og fikse klokkene, ser du sånn. Så nedi her så har jeg gaven til Kikka og Julie, så nå skal jeg gå og levere den, så får dere se hva jeg har kjøpt dem i gave. I can bring in packages. Look here. Ok. Vil jeg åpne? Skal du åpne? Ja! Yay! Oh my god! Yeah. You like it? Se på dyre. Se hvor fin! Jeg likte liksom bakom her også. En åpen! Oh my god! Yes, se meg! Å, så fin! Jeg likte den her, for det var katt i bakom her. Sånn! Hva er det her? Kappa! Det var den jeg sendte, ja. Da deler vi. Da deler vi. Og dere kappa-genseren. Yay! Det var den! Jeg skal sitte avsen den! I glow. Det er dritkul. Dritkul. Får dere kvart i dag? Ja. Det er mine av kappa-genseren. So pretty! Thank you so much! Er dere fornøyd? Ja! Ha det! Sånn! Nå skal jeg hjem og ordne middag til meg og bestemor. Da er maten servert. Men her har du middag, bestemor. Var det godt? Det er bra. Så nå er jeg nettopp spist ferdig, og Emma sender meg melding og sier at hun vil bad. Så jeg skal hente hun nå, så skal jeg vekk og bad på stranda, Molvika. Jeg håper ikke det er så veldig mange folk der. Klokka er 5. Hei! We're here! Oi, kanskje ta med seg bilnøkkelen? Kanskje. Det er høljeregn! Vi var badet, og det er høljeregnet der, det er torvær, så... Det vet jo ikke å pissregn og torne og lyne når vi begynner bad. Det var vist dritgøy. Vi bare sånn her, kan du begynne å torne og lyne og regne litt opp her? Jo, regndans. Ja, og da kom det, vet du, pissregnet. Så nå er jo alle klærne våre bløtt. De lå jo øverst. Jeg lurer på hva som skjedde hvis jeg hadde vridt den opp. Jeg tror det gjør det. Jeg tror det gjør det. Ha det! God morgen alle sammen. Nå er det onsdag. Jeg tenkte jeg bare skulle fortsette vloggen, for jeg vet ikke om vloggen i går ble så veldig lang. Så dette blir litt sånn her summer days vlog.
farsken. Ganske kult her, men i hvert fall en liten vlogg. I dag så skal jeg på, jeg skal til Stina om cirka en time, og så skal vi ha et lite møte, kollektiv møte. Så jeg skal flytte inn med Stina og Kika, så skal vi snakke litt om når vi skal flytte, hvem som skal ha med hva, og litt sånn der. Så skal Stina ordne litt lunsj til oss, så jeg gleder meg kjempe masse. Ja, det er fortsatt veldig varmt i Sjøland, så jeg har på en t-skjorte og shorts. Så sitter jeg egentlig bare og ser på Sara Høydal. Mai, etternavn, nesten tvilling. Liksom, Høydal, Vedal, det er nesten helt likes bokstaven, det er helt sjukt. Det er så jævla varmt! Har vi kommet frem til noe da, jente? At det blir knallig bra, tenker jeg! Ja! Så vi gleder oss veldig til å flytte inn, og nå har vi signert kontrakt! Og nå er det bare å flytte! Nei! Og blir jeg demonetized? Så vi skal flytte inn på Grünerløkka. Jeg skal skjønne over 12. august. Andre gang kommer sånn 10. 11. 12. dem også. Så det blir så spennende. Jeg gleder meg masse. Og da blir det flyttevlog. Og da blir det masse å se dem her på kanalen. Yeah! Yeah! Ikke Stina, for hun synes ikke så bra ut akkurat da. Hva har du kjøpt da? Jeg har kjøpt meg iPhone. Ja! Yay! Og så kjøpte jeg meg en tannblekning som jeg skal teste. Nå skal vi dra og møte madre. Ja. Så etter det så skal vi hjem til hvert vårt og bad, kanskje. Ja, hvis... Det er litt oversida, men... Litt sånn at vi skjønte vi drenger inn, ja. Men det er jo jævlig varmt da. Ja. Så nå har jeg kommet hjem fra Stina og vært i gata med Kika. Så jeg kjøpte meg... Dette er ikke sponset, det er ikke sponset. Det er bare noe jeg vil prøve. Det her er Nao Coco White Teeth Whitening. Jeg tror faktisk jeg fikk en mail om det her, men jeg tar for nei da. Men jeg har lyst til å prøve det, så jeg tenkte jeg skulle bare vise dere det. Jeg er veldig skeptisk til det her. It's black, liksom. Så vi får se om det funker. Ok, så jeg har det her. Så da har jeg pustet tenneren med det i 4 minutter. Føler ikke tenneren ble noe kvitar. En sånn som skjedde var at tenneren ble med svart og... Og tannbørsten ble svart. Ja, men vi får se hvordan det fungerer. Men med det tenkte jeg å avslutte vloggen her. Hvis du likte den, gjerne gi den en tommel opp og kommentere under hva du vil jeg skal ta med i neste vlogg, eller hva du vil jeg skal filme neste gang. Så gjør jeg gjerne det. Det kommer til å komme masse flyttevlogger siden jeg har flyttet til Oslo med Kika og Stina. Jeg gleder meg helt sinnssykt. Så gjerne abonner for å få med deg det. Så snakkes vi i min neste video. Ha det bra!